Ja! Hei, hei og velkommen alle sammen. Da skal vi se, da skal vi snart snurre i gang film. Så bare få helt kontroll på prosjektoren, at den blir riktig format. Det lurer på om alle dere... Er det god stemning her i kveld? Flott, det hørtes bra ut. Og så vidt, da prøver vi å snurre i gang film, men ser dere alle? Dere fremst ser vel greit? Dere bak der, ser dere? Ja, dere bak der ennå. Og de aller helt bakerst, dere ser alle sammen. Da ser ikke jeg noe imot at vi skal snurre i gang film. Da kan vi kjøre i gang hvis alle er klare. Ja, kjør film nå. Som går meg så sinnssykt på nervene, og det er Even. Er egentlig selv ganske smart. Bare klarer ikke den der lille tumelkroppen hans. Han bare kommer inn her og tar sånn flikkflakk og rammer helvete, ass. Ja, han skal alltid ta luft i håret sitt. Hvorfor skal han lufte håret ditt? Bare sånn, jeg klar for å begynne. Hva faen er det, Jakob? Kan du drite i det? Katrine vel den som egentlig går meg mest på nervene. Josefine kommer helt ut med sånn seksuelle antydninger, for å liksom sånn, bli med hjem og skal pule. Jeg føler liksom det... Jeg føler det for meg da. Jeg synes det jævlig ekkelt, for jeg finner jo ikke henne seksuelt attraktivt i det hele tatt. Det er så mange feite med i gruppa, det visste jeg jo ikke. Altså, vi skal pule, Nei, æsj altså. Jeg er egentlig selv ganske smart. Nei. Rød opp. Det en person som sa til alle jentene på hans gym at jeg aseksuell. Så hver gang en jente på hans gym ser meg noe, så begynner hun å le og sånn, så begynner hun å gråte. Altså, jeg merker veldig at skuespilljentene har litt mindre øre. Rimelig sur for det. Fuck you, Madeleine Brynstad! Skal vi kline? Ja. Kan vi si at det bra? I'm gonna go get some more.
betyr navnet? Jeg forbinder det kanskje med noe seksuelt. Jeg vet ikke, helt kanskje lyden av piskeslag mot en bar rumpe. Det betyr ingenting for meg. Ikke dritt. Absolutt ikke. Jeg bryr meg. Jeg tenker litt sånn mamma elg som går i skogen med barnet sitt, og så kommer det en jeger og dreper barnet. Navnet betyr for meg noe som går fort forbi. Altså når du ser på motorveien for eksempel, ting som går veldig fort forbi. Eller ting som faller fort opp i en ting, en annen ting. Veldig fort. Altså ordet for meg er ganske morsomt fenomen da, for ettersom ordet består av akkurat fire konsonanter og bare én vokal. Altså det er ikke veldig mange ord vi finner norske ordforhold i dag da, med fire konsonanter og én vokal. Altså skal vi snakke om navnet nå? Hva er det?